God ettermiddag. Velkommen til Norwegian rute 410 til Ålesund. Alle passasjerer med gruppe A til B kan nå gå ombord i flyet. Alle passasjerer med radionummer 17 til 32 bruker bakerste. Vi ber alle andre passasjerer vente videre informasjon. Vennligst ha ditt boardingkort klart. På vegne av Norwegian Østbyleiren. Ladies and gentlemen, good afternoon. Welcome to Norwegian Flight 410 to the Arizona. All passengers with Group A to B are now invited to board the aircraft. All passengers with row number 17 to 32 are asked to board using the rear stairs. We kindly ask all other passengers to wait for further information. Please have your boarding card ready. On behalf of Norwegian, we wish you a pleasant flight. Melding til alle på Oslo lufthavn. Av sikkerhetsmessige grunner ber vi deg passe på tingene dine og ikke la bagasjen stå uten tilsyn. Attention everyone at Oslo Airport. For security reasons, please look after your personal belongings and do not leave any baggage unattended. God ettermiddag. Velkommen til Norwegian rute 410 til Ålesund. Alle passasjerer med gruppe A til C kan nå gå ombord i flyet. Alle passasjerer med radionummer 17 til 32 bruker bakerste sett. Vennligst ha ditt boardingkort klart. På vegne av Norwegian Østbyleiren tur. Ladies and gentlemen, good afternoon. Welcome to Norwegian Flight 410 to the Arizona. All passengers with Group A to C are now invited to board the aircraft. All passengers with row number 17 to 32 are asked to board using the rear stairs. Please have your boarding card ready. On behalf of Norwegian, we wish you a pleasant flight.